Velkommen til Drammen kulturytring, og debatten kommer flere inn. En debatt om kulturpolitikk og mangfold i kunst og kultur. Jeg heter Azra Halilovic og er dagens moderator. Mangfold er en av vår tids viktigste kulturpolitiske saker. Stortingsmelding Kulturens kraft nevner ordet mangfold over 100 ganger. Statsbudsjettet 2021 fulgte opp med krafttak for mangfold. Kulturrådet har fått oppdrag fra Kulturdepartementet å være nasjonal koordinator for mangfold, og de skal bygge kunnskap og mobilisere til handling i sektor og internt. Det innebærer blant annet å legge opp til slike debatter som denne i dag. Sektor engasjerer seg også mer og mer, og mange jobber aktivt, og det er flere sterke aktører der ute. Men det er fortsatt grupper som er sterkt underrepresentert i kultursektor både på, foran og bak scenen. Denne debatten i dag er delt i to deler. Den første halvtimen har vi med oss fire politikere som har engasjert seg i dette temaet, mens fra klokka 11 så deltar representanter fra kultursektor i debatten. Det som er så spesielt med akkurat denne debatten her, det er at vi fokuserer på de ulike kulturpolitiske standpunkter når det gjelder mangfold og hva politikken faktisk har å si for sektoren. Derfor har vi med oss fire politikere i dag. Velkommen til dere. Mariann Hussein, stortingskandidat for Oslo SV. Emma Lind, statssekretær i Kulturdepartementet Venstre. Kristin Ørmen Johnsen, stortingsrepresentant og leder for Stortingskulturkomité Høyre. Trond Giske, stortingsrepresentant og medlem av Stortingets kulturkomité Arbeiderpartiet. Velkommen til dere. Et mangfoldig kunst- og kulturliv er nødvendig i demokrati. Kultur og ytring hører sammen. Relasjonen mellom demokrati og kultur og ytring er en selvfølge. Samtidig er det flere aktører som mener og uttrykker at vi ikke er i mål. Og kunst- og kulturlivet er langt ifra representativ for samfunnets befolkning. Vi har fortsatt en lang vei å gå når det kommer til mangfoldig kulturliv. Og jeg har tatt et blikk på deres partipolitiske program og sett deres satsing når det kommer til kunst og kultur. Og vi er jo enige at mangfold er viktig. Og enighet er jo for så vidt vel og bra, men likevel så lurer vi på hva deres parti konkret, hva er deres standpunkt når det kommer til tema mangfold. Trond Giske, jeg kan jo starte med deg og Arbeiderpartiet. Hva er deres kulturpolitiske standpunkt rundt dette, og hva foreslår ditt parti for å sikre et mangfoldig kultursektor? Det er jo tre måter vi må skaffe et bredt mangfold på. Det ene er at kulturlivet forteller historier fra hele befolkningen. At alle menneskers liv skal bli reflektert i litteratur, i filmer, i musikk, på en teaterscene. Den andre delen er at hele befolkningens potensiale når det gjelder kunstnerisk utfoldelse blir utløst. At man kan bli skuespiller, forfatter, eller musiker, eller komponist, uansett hvem man er, uansett hvor man vokste opp, hvis man har talentet, viljen og pågangsmotet. Og den siste delen er at hele befolkningen skal ta del i bruken av kultur. At det er tilgjengelig, at det ikke er økonomiske barrierer, at det ikke er kulturelle stigma som stopper deg fra å delta, og at kulturlivet gir et tilbud som er relevant for alle. Og jeg tror jo at her som ellers så er det en blanding av gulrot og pisk. Gulroten er penger som stimulerer til mangfold, både sektorvis på
ja, mangfoldsarena som Mela och minoritetskulturaktivitet och så vidare, men också att de tunga institutionerna har ett mangfald. Jag syns egentligen det sista är viktigast. Och då måste du också måla dem på det. Det är så att det teaterinstitutionerna och orkestrarna och alla andra som brukar de stora kulturmedlen rapporterar tillbaka till fondsamfundet, nämligen departementet eller kulturrådet. Det blir också styrande för aktiviteten och då måste mangfald vara något som institutionerna målas på. Tack. Kristin, vad är ditt partis politiska standpunkt runt det här och vad föreslår ditt parti för att säkra ett mangfaldig kultursektor? Ja, först och främst så handlar det om att kulturen ska vara tillgänglig. Det betyder att den ska vara möjlig för alla att uppleva kultur i alla dens former, enten man är funktionshemmet eller enten man är barn eller ung. Det ska vara öppet och tillgängligt. Så har vi upptatt av att kulturen ska vara med och inkludera oss alla i ett samhälle. Alltså det att komma samman och vara samman och se något samman, det ger en identitet, det skapar ett samhåll. Det är vi också viktigt för oss att vi inte har en kulturpolitik som är splittrande men som bygger Norge vidare, alltså demokrati i sin yttersta förstand. Vi har också upptatt att det ska ges rum för alla att skapa kultur. Alltså det ska skapas i alla dens former och det handlar ju om att kulturen ska vara fri, den ska vara oavhängig. Och då ska man kunna skapa kultur på sina egna premisser. Vi ser ju bland annat att mangfald det beveger sig framöver. Förr så var det väldigt ofta att kvinnor exempelvis inte var regissörer i filmer och då och producenter. Och då är det nog med att vri virkemidlen så att man bland annat både ska rapportera men också att man ger midler för att man ska få fram stämmorna till de som inte då syns vi är upptagna av de tause stämmorna, de ska komma fram. När det gäller och vilka virkemedel spurte du väl också som man hör och staten, hvis du ska tänka i det stora har ju egentligen två virkemedel. Det är ju styrningssignaler och det är ekonomi. Och styrning går ju på det att vi har både stortingsmeldinger som tar upp tema mangfold och det är ju ett styrningssignal ut till både kommuner och fylkeskommuner att när man planlägger så ska man också planlägga med mangfald som ett bakteppe. Och det går då bland annat på detta med tillgänglighet och så går det på detta med ekonomi och då menar jag att regeringen här har gett ganska många medel till olika projekt som ska främja mangfaldet i alla dens diversitet. Och jag tror också detta att diskutera det begreppet mangfald, det är ju vi upptatt av för det handlar om att enten det gäller grupper som inte syns har talare, det kan vara ja, samisk befolkning som känner att det inte deras konst och kultur kommer fram. Då är det vår mening och vår intention att de ska göra det via bland annat bevilja pengar då till museer eller till festivaler för exempel. Fint, tack. Emma från Venstre, hur förhåller dere till tema? Nej, jag tror vi är ju alla eniga om att mangfald är något vi vill som är bra och något vi måste jobba aktivt med och vi har ju nämnt två ganska viktiga styrningsmekanismer för att göra nettop det. Men jag tror det är viktigt att huska på att när vi snackar om mangfald så i alla fall från vårt ståsted så handlar det om ett väldigt alltså det bredare perspektivet. Det handlar inte om bara någon få variabler eller någon, alltså när man ska måla, vad ska man måla på då? Det är det som är lite utfordrande. För nettop för att när vi sånt som vi aktivt har jobbat med mangfald i departementet i alla fall sedan Abid och Raja tog över, det har handlat mycket om nettop det att få ett annat en annan förståelse eller en bredare förståelse lagt till grund i vad vi när vi snackar om mangfald. Så det handlar om var du bor henne, det handlar om åldern din, det handlar om livssituationen din. Ja, det handlar om bakgrund, etnicitet och
økonomi, selvfølgelig. Det handler om utdannelse, det handler om funksjonsnedsettelse, det handler om så mange ting. Og da begynner det å bli ganske vanskelig å måle på en hensiktsmessig måte. Så for vår del da, så handler det jo om å prøve å engasjere fra grasrota da, fra hvor de gode prosjektene, for de gode, altså at man mer bevisste på hvordan når vi ut til publikummet vårt. Hvordan når vi ut? Hvem det vi snakker med? Men også hvordan det vi hvordan vi selv representert? Sånn at dette her veldig komplekst, og jeg litt, på en måte er litt sånn engstelig for at vi ender opp med å bare snakke om institusjonene og hvor mange mennesker de har nådd ut til der og da. Det handler om hva som foran og bak scenen, i tillegg til hele apparatet rundt. Sånn at vi må jobbe på en mye mer planmessig og strategisk måte for å kunne sikre at kulturen faktisk representativ og relevant for hele befolkningen, for det jo det felles målet vi har alle sammen. Fint, takk. Marianne fra SV, hva tenker dere? Vi tenker jo at mangfold som mange av andre har nevnt, et veldig mangfoldig uttrykk. Det fanger bredt om det skjønn eller ulike på en måte, identiteter. Men det handler jo også om økonomi og sosiale forhold. Og for veldig mange så handler også kultur kanskje om altså det kommer jo an på ikke sant, hvor mange bøker du har hjemme du har vokst opp i og hvordan du forholder deg til kultur. Men samtidig så vi jo alle omgitt av kulturuttrykk og har ulike kulturuttrykk, men så det noe med på en måte hvordan man vektlegger de ulike kulturene. Det veldig mange ungdommer i dag som vil si at nei, de bruker ikke kulturtilbud der de bor, men som når man okay, spør litt mer konkret av hva det de ser på, hvordan det de, hvilken musikk det de hører på, og så videre, så ser man at jo da, dere jo du bruker mye kulturtilbud, men du bruker kanskje ikke de institusjonene. Og så det noe med at de siste årene så ser man at altså at man har kanskje en måte å forholde seg til kultur som har vært veldig preget av institusjonene, og lite preget av der veldig mange møter kultur for første gang. Veldig mange barn som går i barnehage møter kultur gjennom barnehagen, de møter kultur i skolen, og da må vi også se på okay, hvordan det samspillet? Har vi tid til kulturarbeid i skolene? Har vi tid til kultur i barnehagen? Og hvordan vi som, hvordan tilrettelegger vi politikere for det? Et av de grepene SV har og byrådspartiene i Oslo har gjort jo at man har for eksempel tatt kulturskolen, som har vært veldig preget av at det kun var barn og foreldre som på en måte var engasjert og interessert i kultur deltok, så har man tatt det mer inn i skolene i bydeler med levekårsutfordringer. Så ser man at det har gjort at man har fått flere barn med, også barn fra hjem hvor det ikke var normalt å delta i korps eller andre kulturuttrykk. Så det vi må se på hvilke virkemidler det som finnes der fra før av, og så må vi få de her til å samhandle på en mye mer effektiv måte. En annen kulturinstitusjon som virkelig kan ha skjønt det Det Norske Teatret, som har, som har etablert seg på rommen i bydel Stovner, en plass hvor kanskje ikke veldig mange hadde naturlig for å reise ned til byen for å se teater. Og så har man gjort også teaterstykker som de menneskene som bor der kjenner seg igjen i, men det jo ikke bare de som bor på Stovner som har latt seg begeistre av fra blokk til blokk, som et teaterstykke som har reist rundt i hele Norge, og hvor folk fra hele landet har latt seg begeistre av den fortellingen fra ungdomstiden til tre gutter fra Groruddalen. Så vi må jo se på hvordan kan vi få nye historier gjenfortalt, og jeg ser at veldig mange, enten man bor i bygda eller i byene, blir jo mest engasjert i noe som i fortellinger som de kjenner seg igjen i, eller som vekker en følelse i de, og da må vi jo som politikere da, være med å tilrettelegge for det mangfoldige kulturtilbudet.
Tack. Och det var ju lite in på det här med verktyg och tiltag som ska till i praxis. Men jag vill lite dypare in i akkurat det, för sektorn är ju väldigt upptatt av väldigt konkreta svar. Vad är det på att kulturlivet ska vara mangfoldig? Viljan är där att möjliggöra detta. Viljan till att möjliggöra detta är stort. Men den politiska viljan må ju väl följas upp. Bör ju följas upp av handling och verktyg och strukturella ändringar, inte bara projektbaserade tiltak och stora ord. Och Trone, du var ju initiativtagare för mangfoldsåret 2008. Det är ju en sån projektbaserad tiltak som är väl och bra, men hur ser du på det i förhållande till idag, och om du kan komma med någon tiltak och verktyg som det Arbeiderpartiet har idag när det kommer till mangfold i kulturlivet? En av de viktiga tingarna vi gjorde när vi lagade mangfoldsåret var att vi den gången bestämt att det skulle definieras till etnisk mangfold. För att det som är lite skummelt är att hvis du börjar snacka om mangfold för brett, så utvandras det, så blir det egentligen ingenting igen. Och det är jätteviktigt med socialt mangfald. Det är väldigt viktigt och det bör lyftas i kulturlivet att en stor del av befolkningen utifrån klass, utbildningsbakgrund och ekonomi exkluderas från kulturlyftet. Men mangfoldsåret handlar om den etniska målsättningen, alltså det att ha ett mangfoldigt kulturliv på det. Och vi var fullt klara över det vi gick in i det året, för vi hade erfaringen från det som hette mångkulturåret i Sverige, att det kan inte lösas med projektmedel, öremärka mangfoldsmedel. Det må bevisstgöring, ändring in i de etablerade kulturinstitutionerna. Vi brukar 15 miljarder kronor i året över kulturbudgetet. Och det är väl och bra att bevilja 10 miljoner till afrikansk teater eller söramerikansk musik eller vad det nu är. Men visst du inte får gjort något med de stora pengarna, de som går till nationalteatret, till operan, till museum, till inköpsordningen på litteratur, alltså det som verkligen bär kulturlivet och får mangfald in där, så blir det som du säger, då blir det bara projekt, då blir det lite strö av melis på kaka och kaka får bli den samma. Har det något förslag hur det gör det då? Ja, det vi gjorde med mangfoldsåret var ju att institutionerna också måste rapportera tillbaka på vad de gör med mangfald, och det förde nog till en ändring. Nu ska det sägas, och det är viktigt, det är stor skillnad på de olika kultursektorerna. Musik är väl den sektorn som allerede är mest mangfoldig. Teater var i alla fall den gången det som var minst mangfoldig. Ett genomsnittligt regionteater var ju lika vit som en norsk småby på 50-talet. Det sker ändringar där också, men det sker långsamt. Men teaterchefen, styran, regissörerna, de som driver med castingen, det är de som måste ta de valgan som gör att du får det mangfoldiga. Och en sista ting. För mig handlade det inte bara om att man skulle få lov att vara tillhörande olika minoriteter och visa fram sina kulturella traditioner och sina uttryck. Men det handlade väl så mycket om att en person med afrikansk bakgrund eller asiatisk kunde gå in och spela Nora i ett OKM. Att det skulle vara, vi snackar om det här Bridgerton, blind casting, vår hudfarge bakgrund inte är ett kulturellt uttryck eller vikemiddel, men hvor det är lika möjlighet att spill gör handle uttrycka det man vill oavhängigt av bakgrund. Tack. Emma, du hade en kommentar? Nej, jag tänkte jag bara skulle kommentera på mangfoldsåret är ju en stund sedan, och vi har ju inte sett någon stora ändringar i efterkant av det, den satsning som var där. Jag har väldigt förståelse för att man önskar en stor, nu har vi detta det vi önskar få gjort, och då måste vi bara satsa ganska stort på akkurat denna måluppnåelsen här. Men vi, det var inte den stora, vi har inte sett den stora förflyttningen i varken på publikum eller på det som faktiskt produceras. Så jag menar helt bestämt att vi må bygga detta här upp från bunden av, och det är extremt många som är jätteflinka att jobba med
med mangfold, men de jobber på mangfold på sin måte med sine problemstillinger. Og det det vi trenger å bygge opp rundt, det jo nettopp det, hvordan gjør de det? Og hvem det som vellykket, eller som lykkes med prosjektene sine, og hvordan gjør de det? Den kunnskapen, kompetansen og erfaringen, den vi nødt til å dele på samlet. Og det det vi trenger å gjøre. Vi må snakke med institusjonene, vi må snakke med kultur, aktørene, kunstnerne selv, som flinke på dette her. Og det det jeg trenger. Jeg tenker et felles løft for å faktisk få dette inn, uten at vi nødvendigvis må ha et svært stort prosjekt som skal jobbe mot ett lite mål. Vi må snakke mye bredere. Det i hvert fall det vi kommer til å gjøre fremover. Kristin, jeg må nesten slippe til. Kristin, takk skal du ha. Jeg tror tilgjengelighet et nøkkelord. Bak oss så ligger Norges første sambibliotek. Det ble nevnt her dette med å vokse opp med bøker i bokhyllen. Poenget med hele dette bygget var at det skulle være åpent og det skal være tilgjengelig. Sånn at det en lav terskel for å komme inn og snuse på bøkenes verden. Og hvor det kultur skapes i kommunene? Det starter i kommunene, det starter på musikkskolen, det starter på Fjell, på ungdomsklubben der. Det starter på Brageteatret, som jobber med fremstillinger av historier og fortellinger. Jeg opptatt av at det å ha arenaer hvor man skaper kultur, og man får sammen folk som har en felles interesse, enten det dans, eller det kunst, eller det maling. Så det en stor oppgave for kommune-Norge å rett og slett prioritere penger til kultur. For det der vi faktisk får arena hvor vi skal skape noe fremover. Nå lever vi nå på den kulturen som skapt her og nå, men vi må skape ny kultur. Takk. Så Høyre veldig opptatt av å ha arenaer hvor vi kan skape kultur. Takk, Marianne. Ja, jeg tenker at vi må fortsette, altså kulturlivet veldig viktig for alle, men samtidig så kan ikke vi si at det kun handler om tilgjengelighet eller økonomi. Vi må også fortsette å snakke om representasjon, om manglende representasjon i styre og stell, for de som tar avgjørelsene om hva man skal satse på, hvor den scenen skal være, eller teateret skal ha omvisninger, der må du ha flere med mangfoldig bakgrunn, enten det sosialøkonomisk eller etnisk mangfold. Og så handler det også om at man må anerkjenne, akkurat nå så foregår det en ganske het debatt om Munch-museets utstilling «Gi meg et navn», som, hvor også folk med afrikansk bakgrunn har vært med og på en måte satt noen spørsmålstegn, og det har sånne inkluderende prosjekter og tørre å stå i det, sånn som Munch-museet som ikke bøyer av når kulturkrigerne begynner, vel så viktig for veldig mange nordmenn. Og så tenker jeg at det å løfte de her kulturarenaene, men samtidig sette, som Trond Giske var inne på, noen krav om representasjon, om hvilke type produksjoner og hvor mangfoldig det skal være, superviktig, ja. Og jeg håper at vi får fortsatt debatten. Det er snakk om de strukturelle endringer. Trond, jeg ser at du har en replikk her, og det jo de her strukturelle endringer som det behov for, og jeg vet ikke, din kommentar kanskje? Ja, altså for det første så jeg uenig at ingenting har skjedd siden mangfoldsåret. Noen sektorer ganske godt kommet når det gjelder mangfold. Jeg nevnte musikksektoren, du har utrolig mange med ulik bakgrunn som spiller, lager, formidler musikk. Men de tunge institusjonene har kommet kortest. Og altså, da regjeringen la frem budsjettet i fjor, så ble det sendt ut en pressemelding 7. oktober, hvor det sto regjeringen satser 30 millioner på mangfold. 30 millioner to tusendeler av kulturbudsjettet. Det de 998 tusendelene som det avgjørende for om vi får mangfold. For 2 promille gir ikke mangfold. Du må ha de store pengene, og det helt enig. Styrene, forlagsredaktørene, teatersjefene, det dem som definerer om vi lykkes. Det der endringen må starte, det veldig mange som påpeker det, og penger må til. Ser at tiden går, så vi må dessverre, det her en debatt som vi fortsetter videre i ulike fora, men takk til dere som bidro i dag til den her kommer flere inn debatten. Takk skal du ha.
Vi skal nå se en kort film som heter Dansetimen, og er laget av Mari Storstein. Mari skulle være i sektorpanelet etterpå, men hun kunne dessverre ikke være med oss i dag allikevel. Men filmen hun har laget viser hvordan fordommer og manglende kunnskap fra voksne stenger barn og unge med funksjonsnedsettelser ute fra fritidsarena. Og Storstein minner oss på at personer med funksjonsnedsettelser må inkluderes i debatten rundt mangfold i sektoren. Takk. Ingrid? Kommer det? Timen begynner nå. Ja, jeg kommer. Det er så flink, liksom. Og det går skikkelig fort. Oi, så den. Skikkelig kult. Hallo alle sammen. Hei, dere klare for første dansetime? Ja! Yes, ok. Da det bare å komme inn. Hallo. Hei. Velkommen. Hei. Hei. Det du som heter Ingrid? Ja. Ja, det noen som skulle prate med deg. Og så tror jeg de kommer og henter deg nå snart. Ok. Ok, da bare kommer de inn etterpå. Ok, alle sammen. Dere klare for oppvarming? Yes! Bare finner en plass i rommet. Sånn. Kommer litt nærmere her. Så skal jeg starte musikken. Det med litt kaffe. Du har fått litt eplebrus. Ja. Du liker sånn brus. Det er bra. Du må bare ta boller også, altså. Det er lov det. Som du sikkert skjønner, Ingrid, så synes jo vi det er veldig flott at du har lyst til å drive på med noe. Mm-hmm. Det støtter kommunen. Ja. Ja. For vi vil jo veldig gjerne støtte deg. Ja, veldig gjerne. Mm. Veldig. Veldig gjerne. Men hva er det dere mener? Ja, men vi mener jo at vi må tenke på det som er best for deg, da. Mm. Ja. Og du kan jo ikke danse sånn som de andre. Det vet du jo. Så vi har snakket sammen, og vi har tenkt over dette her, og vi har funnet noe som jeg tror kommer til å bli skikkelig fint for deg. Ja. Mm. Og da får du brukt den delen av deg som er bra også. Se her. Et sykurs. Et sykurs? Mm-hmm. Men jeg kan jo danse på min måte. Ja. Vet du hva? Jeg elsker å sy, jeg. Ja, jeg gjør det. Sying, det gir mestringsfølelse. Mm. Det liksom, hvis du skal gå på dansekurs, så blir det sånn at... ja, så kanskje må de andre vente på deg, ja. Altså. Eller så føler de at du holder det igjen, og så blir det dårlig stemning. Skal ta det en gang til fra toppen, ok? Opp med hender. Og så skal vi røse oss litt opp. Og så skal vi dabbe. Bam! Ingrid? Ja, Ingrid? Hei. Du skjønner hva vi sier her nå, ikke sant? Ja. Nei, men jeg tenker det blir best, jeg, for alle. På denne måten, da. Mm. Ja. Velkommen tilbake til kultursektorpanelet. Og velkommen til kultursektorpanelet. Vi har med oss Nedim Mutic. Du, Nedim, er seniorrådgiver i Norsk Filminstitutt. Og du har også vært en tydelig stemme i Forening Inn. Velkommen. Nasra Omar, prosjektleder i Tromsø kommune, trommis og kunstner, leder av Trapp Tromsø, og jobber aktivt for mer mangfoldig for mer mangfold i kulturlivet i Tromsø. Tusen takk. Ingrid Handeland, leder for Norsk publikumsutvikling, som har vært særlig engasjert i måling og arbeid med publikumsmangfold på vegne av institusjonsfeltet. Så velkommen til dere. Nå hørte vi jo på politikere snakke om deres kulturpolitiske satsning rundt mangfold, og vi er enige at mangfold er viktig. Det er også store ord og vilje bakom det hele.
Men handling, det er det mange i sektoren er ute etter. Og mange organisasjoner og institusjoner opplever også at deres hender er på en måte bundet av systemet, og de jobber etter de gamle modeller, system og modeller som muligens ikke rommer mangfold på den måten som den burde. Så jeg tenker, hva er deres tanker om det dere hørte nå nettopp? Nedim, du kan si noe. Ja, det var mange interessante perspektiver. Det AP kom med måling av mangfold, det jobber vi i Norsk Filminstitutt med å prøve å løse. Det er ganske komplekst. Vi er i dialog med både datatilsynet og advokater og juseksperter for å prøve å finne ut av hvordan man skal gjøre noe så komplekst som det å måle mangfold innebærer. Så ja, det var mange interessante perspektiver. Hvor i prosessen er dere der? Hva? Vi er i dialog med datatilsynet og prøver å finne ut av hvilke muligheter vi har for faktisk gå ut og begynne å måle mangfold. Nasra, hva tenker du om det som ble sagt? Jeg synes det var veldig mye interessant. Det er veldig fint å alltid høre på politikere som sier noe om hvor viktig det er med mangfold. All den tid de utformer politikk som ikke samsvarer med deres ambisjoner. Dette med målinger er bra, det er et middel som kan funke, men jeg vil gjerne at politikerne skal også se på hvordan institusjoner kan gå innover i seg selv, og se hvordan de selv forholder seg til mangfold. Hvordan tenker styrelederen i teater i Nordland om mangfold? Hvordan tenker Dans Arena Nord om mangfold i sine perspektiver? Så penger, ja, men handling og målinger handler mer om de menneskene som er bak, de som bestemmer. De føler jeg har veldig lite, eller ofte veldig lite kunnskap selv om hva et kulturelt mangfold faktisk betyr. Ingrid? Ja, nei, jeg hørte mye forskjellig som var interessant. En ting som politikere ofte er veldig glad i, og du innleder jo med det også, liksom fra ord til handling. Jeg husker første konferansen jeg laget i Norsk Publikumsutvikling, den het Fra ord til handling. Det var i 2013. Poenget er jo det at vi kan ta krafttak for mangfold, vi kan hoppe på handlingsalternativer, og der er mange, vi tror på en del tiltak, for eksempel som representativitet på scenen vil føre til representativitet i salen, og så videre. Men i virkeligheten, de som lykkes til en viss grad da, faktisk, med å utvide publikummet sitt, de jobber langsiktig, strategisk, de gjør undersøkelser, de utformer tiltakene på bakgrunn av at de faktisk vet hvilken befolkning de har rundt seg. De vet hvor mange unge der er med innvandringsbakgrunn fra bestemte områder, hvis det er det de er opptatt av. De vet hvor mange folk med funksjonsnedsettelser som bor der. De ser på sitt eget publikum, hvorvidt det er under- eller overrepresentert i ulike grupper. Og så bestemmer de seg for strategier, og så setter de inn tiltak, og så effektmåler de. Og jeg er jo klar over at altså, jeg mener, strategi, analyse, effektmåling, det er jo ikke akkurat ord som får et kulturhjerte til å blomstre. Men ikke desto mindre så vet ikke jeg om noen annen måte å jobbe profesjonelt med dette på, hvis man virkelig mener at man skal utvide publikummet sitt. Nå jobber jeg med institusjoner og publikumsutvidelse da. Riktig. Og krafttak for mangfoldet er jo blitt nevnt. Har dere i NFI lagt, har det hatt noe direkte effekt på dere? Ja, både direkte og indirekte. Altså i 2019 lanserte vi i NFI en handlingsplan for mangfold i film og filmkultur. Og den har vi, der er det en del tiltak som er iverksatt. Blant annet mangfold som prioriteringskriterium i alle våre ordninger. Vi opprettholder moderat kjønnskvotering. Vi har lansert utviklingsprogrammer for filmtalenter. Vi har i januar i år innført noe vi har kalt egenmelding inkludering, som er en bevisstgjørende tiltak hvor alle som søker tilskudd fra Norsk Filminstitutt må fylle ut et skjema hvor de
må gå in I sig selv og formulere hvordan de jobber med mangfold foran kamera, bak kamera og I publikumsleddet. Og så jobber vi med å få en bedre innsikt, altså bedre data, og det her dette med måling kommer inn. Og det vi prøver å finne ut av, hvordan vi skal gjøre. Nasra, krafttak for mangfold og tema sentralisering, altså hvordan når det dere opp I Tromsø, den her type? Det veldig interessant, fordi du snakker om langsiktighet og sånn. Det sånne ting som fungerer I store byer, der kan man ha prosjekter som strekker seg over tid. Min erfaring fra når det gjelder særlig mangfold, jeg har bodd sør og så flyttet hjem igjen I Nord-Norge, og min erfaring at det veldig lite fokus på at hele Norge må på banen skal vi lykkes I å oppnå mangfold sånn 100% som en agenda innenfor kulturpolitikk. Vi oppnår ingenting hvis vi putter alle ressurser I Bergen og Oslo. Vi må putte ressurser også I Bodø, også Hammerfest, Alta, Tromsø. Vi må ha disse stilistene, vi må dra I lag. Skal vi komme noen vei med å satse på kulturelt, politisk mangfold, tenker jeg. De planene som laget veldig, veldig sentrert om de største byene, og det greit. Men der blir mangfold en sånn urban greie, og så vi kommet veldig kort. Mangfold skal være en kulturpolitisk sånn banegreie. Det skal være alle skolene, alle kulturhus, alle nasjonale institusjoner over hele landet skal ha en plan. Og det den politikken jeg savner. Mm. Og penger, ikke minst. Mm. Og Ingrid, tilbake til deg igjen og den koblingen mellom politikk og det dere gjør. Altså, hvordan kan politikere kan ha nytte av deres kunnskap og arbeid når det kommer til mer mangfoldig kunst- og kulturliv I Norge? Det svarte du I sted også på, men det noen ting dere trenger fra politisk hold for å gjennomføre enda bedre? Tusen takk for den lissepassningen. Ja, det det. Jeg tenker jo at det veldig rart at den borgerlige regjeringen kastet norsk publikumsutvikling ut av statsbudsjettet, ettersom det vi faktisk driver med å servere fakta og beste praksis og beste kompetanse rundt det å jobbe med et inkluderende kulturliv, og også et kulturliv som faktisk kan tjene penger på den kunsten og kulturen som produseres. Sånn at det vi driver med jo relevant både for publikumsutvikling og forretningsutvikling I feltet. Og det tror jeg de fleste partiene her veldig interessert I at skal finne sted, så det jo nesten programforpliktet til å si at en av de viktigste tiltakene, og dette mener jeg I 100% alvor, å sørge for at det finnes en sånn aktør som orkestrerer den monitoreringen av publikumsutviklingen I Norge, som skjer på institusjonsnivå. Og så Nasra, så jeg helt enig med deg, selvfølgelig hele landet, men så vidt meg bekjent, så har vi en ganske vanvittig infrastruktur I dette landet her. Det ikke mange byer som ikke har et stort kulturhus, eller som har institusjoner som faller inn under begrepet institusjon I vår verden I hvert fall. Så jeg tenker at dette det virkelig et mysterium for meg, at man på den ene siden velger å ha en aktiv kulturpolitikk og ha tydelige kulturpolitiske mål om publikumsutvikling, og samtidig så overlater man det fullstendig til institusjonen eller de som vil bruke penger på det. Det betyr at man får jo en liten klubb da, av store, da får man den situasjonen av store institusjoner med mye organisatoriske muskler og penger, som kan bruke, som kan finansiere dette her, mens veldig mange ikke får være med I den klubben I det hele tatt. Så dere burde rett og slett blitt mer tilgjengelig for alle sektorer? Det en pen måte å si det på. Hvis man ikke skal snakke om penger, så kan man si at vi burde vært mye mer tilgjengelig. Det koker det til penger. Ja. Men hvis vi ser på det begrepet mangfold, noe vi ikke rakk å komme så veldig inn på det med politikere I sted, men selve begrepet, det noen tanker eller problem rundt hvordan vi forholder oss til det begrepet og hva det gjør med oss, Ingrid? Ja, dette, når det gjelder publikumsutvikling, så har jeg tenkt, vi har jo gjort mange undersøkelser og sittet og sett spesifikt på dette. Jeg husker første undersøkelsen som slo fast at det var ikke folk med ikke-vestlig innvandringsbakgrunn som var minst interessert I ulike kunst- og kulturformer, eller hadde lagt minst merke til kunst I offentlig rom, så husker jeg ble overrasket. Fordi vi har sånne fordommer om at med en gang man har en annen bakgrunn, så har man mindre interesse. Poenget
det är, kall det klasse da, det är utdanning. Det är habitus som det heter I sociologien som avgör hvorvidt du tar med dig en intresse för att uppsöka kunst och kultur och det är helt uavhängigt faktiskt sån sett av den etniska upprinnelsen men det har ju allt med klass att göra. Och ja, så det tänker jag att är jätteviktigt att hvis man verkligen önskar att arbeta med mångfald I den betydningen sociodemografisk mångfald så må man seriöst jobba med att mixa repertoaret på dessa institutionerna på en mer mångfaldig måte. Man må rätt och slett våga och blanda och kobla och mixa av mer avantgarde samtidskunst med populärkunst som jag väljer att kalla det för jag vill också betrakta populärkunstnare som konstnärer. Ja. Och självklart den klassiska kunsten. Tack Nasra begreppet. Ja, så för mig handlar det lite om begreppet konstnärisk mångfald och kulturellt mångfald. Det är två helt olika ting. Konstnärisk mångfald är kanske det du refererar till populärkultur där vi har allt från folkedans till hiphop. Och så har du konstnärisk mångfald som är dessa ting som vi möter I institutioner. De har tagit kulturen och gjort det till konst. Block till block är konst. Fälla på TV med hiphop, det är kultur. Och för mig den diskussionen existerar inte I hur vi formulerar kulturpolitiken I Norge idag. Vi snackar inte om dessa ting. Vi är väldigt, kan man säga, vi är väldigt unga när det kommer till de tingarna. Och det präger vår måte att angripa eller förhålla oss till mångfald som begrepp. Jag skulle önska att det kom lite mer på banan, att vi kunde våga och verkligen se realiteten där ute så som det är. För det vi snackar om kultur är väldigt ofta folkkulturen från andra världen som bor här och som är en del av den norska folkkulturen. Och så har vi kunst som är kunst och mångfaldskunst med de folken som kommer hit med sin förståelse för kunst. Och där har vi den här klassresan. Det är tillgängligt för de som är kanske lite högre utdannade, kanske lite mer intresserade I kontemporär med kunst. Så att de måste nog förhålla oss till dessa ting på må vi snacka på kulturrådet, kunstdepartementet, utdanningsdepartementet och så vidare. Tack. Nedim, du nämnde ju något med måling, men när det kommer till begreppet mångfald, hur ser det på det? Ja, alltså I handlingsplanen så har vi definierat mångfald till att tackla alltså både kön, etnicitet, urfolk, nationella minoriteter, ålder, sexuell orientering, geografisk tillhörighet, funktionsevne och social bakgrund, det vill säga klasse. Så det är slik vi har definierat mångfald I handlingsplanen. Men det är ett annat begrepp som är viktigt att nämna I en sån panel och det är snack om homogenitet. Alltså de institutioner jag representerar, kulturrådet, de som har disse portvokterrollene og hvor definisjonsmakten ligger. De institusjonene preget av en homogenitet, hvor engasjement for mangfold noe som må jobbes mer med. Og da, altså et tiltak vi I NFI har prøvd å lansere for å takle dette, rekrytering inn til NFI og inn til våre stillinger, og da hovedsakelig inn I det vi har kalt nøkkelposisjoner og lederroll, altså de, det vil si filmkonsulenter og ja, leder. Så vi prøver å rekruttere bredere inn I de rollene for å få rett og slett mer engasjement for mangfold og for disse emnene. Då är vi tillbaka igen till de strukturella ändringar som ska till. Ingrid, du hade en kommentar. Ja, bara lust att vi snackar om alla de insatsfaktorerna som och jag snackar helt in från ett institutionsperspektiv då om programmet eller först och främst de ansatta, de konstnärliga ansatta självklart, programmet, kommunikation och så vidare. Men det allra viktigaste valget som egentligen definierar hur ett teater, Trond Giske snackat om att teatern var speciellt homogena. I hvert fall tidligere. Det aller viktigste valget tatt I det styret velger teatersjef. Og det å arbeide langsiktig med publikumsutvikling på en institusjon som Nationaltheatret, hvor jeg har jobbet før I mange år som kommunikationsansvarlig og informasjonssjef og så videre,
Det jo veldig vanskelig når man får nye kunstneriske ledere med helt egne kunstneriske prosjekter. De har et prosjekt, de har et kunstnerisk prosjekt når de kommer inn, og det kjempeviktig. Jeg kritiserer ikke det, altså. Jeg bare sier, rent politisk går ikke alltid det regnestykket opp. Hva vil du ha? Vil du ha et kunstnerisk radikalt prosjekt som kanskje i verste fall driver publikumsavvikler, i hvert fall i første fase? Det mener jeg skjedde på hovedscenen på Nationaltheatret der Erik Stubø tok over der. Men som etter hvert kanskje bygger seg opp igjen. Eller skal det ansettes folk som sørger for å ratte og mikse på miksepulten og jobbe mer pragmatisk for å drive publikumsutvikling? Dette helt seriøst viktige beslutninger som styret tar. Og jeg sier ikke at det ene bedre enn det andre, men hvis det var sånn da, at det var mangfold som alle var enige om at var målsettingen, ja, da gir jo svaret seg selv. Nasra, jeg ser at du nikker. Har du noe å komme med? Jeg er helt enig med det du sier. Og jeg tenker også, i forlengelse av det, så er det også viktig å se hvilke, altså, hvordan styrer sittende regjeringer eller politikere sine kommuner, sine hjemkommuner. Det min erfaring at det første som kuttes ned på er prosjekter som nettopp retter seg for mangfold eller inkludering av grupper som står utenfor. Dette gjelder institusjoner som er finansiert av regionale midler med nasjonale midler. Der mener jeg nasjonale midler har veldig mye å si. Man kan påvirke mye mer, man kan sette det på agendaen sånn at det ikke skjer, for det er nettopp det som trenger penger. Det er de festivalene, de arenaene der mangfold møtes. Men det er også dessverre sånn i små kommuner at det er første kutt innenfor kultursektor veldig ofte. Så det står på økonomiske prioriteringer ja. Igjen. Ja. Når det kommer til det her prinsippet, armlengds avstandsprinsippet og den politiske påvirkningen, eller de politiske føringer, da, dere i NFI, ser dere noen problemer med det? Og føringer som da kommer? Ja, vi får jo et tildelingsbrev fra Kulturdepartementet hvor det er en del mål som vi skal levere på. Mangfold er et av de målene. I tillegg så blir vi oppfordret til å ta det handlingsrommet vi kan ta på mangfoldsområdet på filmfeltet. Og det tenker vi at vi gjør med denne handlingsplanen og alle tiltakene som er i gang satt der. Og vi har ambisjoner om å gjøre mer. Hva tenker du, Nasra, med tanken på den politiske innblandingen på og armlengdens avstandsprinsippet? Jeg mener at det er politikernes jobb. Det er derfor vi velger dem. Det er de som skal bidra til endringer ved de valgene de tar og de prioriteringer de gjør. Jeg mener at for eksempel likestillingsprosjekt, altså likestillingskampen eller bevegelsen i Norge er jo det er et politisk verktøy som til slutt måtte inn og kreve at det var så mange representasjoner i styre og stell og så videre. Sånn at visse mekanismer i verden trenger vi politiske røst og politisk vilje til å ta kampene. Det er derfor vi har politikk. Ingrid, har du noe å komme med? Det noen tanker til du? Ja, det har jeg aller høyest. Ja, det snakkes jo mye om dette i feltet i institusjonene selvfølgelig. Det er jo en balansegang hele tiden. Og jeg er jo ikke institusjonsleder, men jeg kan bare si hva jeg selv tenker om disse tingene, sånn, både litt personlig, utifra at jeg er et kunstpublikum som liker en viss type kunst, men også utifra rollen min. For jeg tenker at armlengdes avstandsprinsippet er 100% urokkelig, fundamentalt og kjempeviktig. Jeg tenker at det er opp til den kunstneriske lederen som da er ansatt av dette styret, som har ført disse tatt disse avveiningene og så videre, og valgt denne personen, og arbeide frivillig med kunstnerisk utvikling og publikumsutvikling. Og en klok kunstnerisk leder som ønsker å gjøre begge deler, vil få det til, det er jeg helt sikker på. I noen sammenhenger så kan det faktisk være viktig å ansette en kunstnerisk leder som ikke skal jobbe spesifikt med publikumsutvikling. Det er min holdning til det. Og da er det igjen armlengdes avstandsprinsippet går jo ut på at den institusjonen som hvis styret velger å ansette en kunstnerisk leder som nettopp kanskje skal fornye spillestilen på Nationaltheatret, hvis det var det viktigste prosjektet, så er det superviktig at det kan skje uten all for mye sånn innblanding og styring. Ikke bare all for mye, men det skal ikke skje innblanding og styring. Så det er klart, så tenker jeg også rent sånn psykologisk,
all for mye styringsiver fra, fra en regjering vil jo skape mer motstand mot prosjektet enn gi medvind til prosjektet. Da. Mm. Neste. Ja. Jeg tenker sånn, vi utvikler jo veldig mange andre sektorer i Norge fundamentert i politikk. Byutvikling, byplanlegging, hvordan vi bygger institusjoner, hvordan vi setter det ihop. Hvorfor ikke kultur, altså helsesektor og så videre. Hvorfor ikke kultur? Hvorfor kan ikke vi tillate oss å ta de store kampene og kanskje lage en ny kulturpolitikk som alle er enige? For det er det jeg tror, når vi hele tiden sier nei, kulturpolitikk skal utformes av politikere, men så skal kulturfeltet bare være for seg selv, så står vi og kjemper imellom. Hvorfor ikke bare ta den og så bare, ok, let's make it politics, og så ser vi hvor vi havner henne. Det tenker jeg, og så tenker jeg at allerede så er det veldig mye politikk i hvordan vi utnevner for eksempel styret til Norges musikkhøyskole, hvordan kulturrådet setter opp rådet i seg selv. Altså det er veldig mye politiske tendenser inni der allerede. Så vi kan jo bare ta det og si, ok, sånn er det, og så la oss gjøre noe bra ut av det. Mm. Tenker jeg. Det blir litt stort og herlig uenighetsfellesskap i hvert fall. Perfekt! Det hørtes bra. Nedim, NFI, og du nevnte jo nettopp det her med strukturelle endringer og dere innad internt. Jeg vet ikke hvor mye du kan si eller ikke, og hva du ønsker å si, men jeg tenker per nå burde det vært noen altså i gåsøgne strengere med noen tydelige rapporteringskrav eller som kunne gjort det lettere for at det her på systemnivå den mangfold og representasjon kunne gjort det litt ja, altså det vi er ganske spent på er dette oppdraget som Kulturrådet har fått for å være nasjonal koordinator for mangfold satsningene og vi ser frem til en dialog, bedre dialog både med Kulturrådet med balansekunst men også med frivillige organisasjoner, sånn som inn etniske minoriteter i norsk kulturliv. Et annet stikkord her er jo mangfold kompetanse inn i kulturinstitusjonene, og det må også jobbes med for å få en strukturell endring. Mm. Men tilbake til NFI, for vår del så er det snakk om å rekruttere bredere både på talentsiden, men også inn i våre nøkkelposisjoner, altså de som har beslutningsmyndighet og de som styrer hvilke filmer skal bli produsert. Mm. Altså, når du nevner rekruttering, jeg tenker, hvordan har dere noen... du snakket jo om denne handlingsplanen også, ja. Som kom i 2017. Har det vært... hvordan har handlingsplanen på en måte blitt til en konkret... Ja, det nevnte jeg i sted, men vi jobber jo på flere nivåer. Når det gjelder rekruttering, så handler det både om å få en bredere rekruttering av talenter i norsk film, men det handler også om å få en bredere rekruttering inn i NFIs stillinger. Og så nevnte jeg de andre tingene, egenmelding, inkludering, mangfold som prioriteringskriterium, talentutvikling, bedre datagrunnlag, bedre måling, og hvordan vi skal måle er jo en ting vi nå jobber med. Ja. Nasra, på systemnivået der du er i Tromsø, blir det tatt opp, og hvordan, også, skjer det noen endring der? Skjer du en? Ja, det gjør det. Det skjer mye bra. I lys av min stilling så har jeg opprettet noe som heter Trapp Tromsø, som er også en del av mangfoldssatsingen i Nord. Det som er på systemnivå, så blir det veldig fort det som er når man kommer til minoritets, uansett hva det skulle være, kultur eller idrett eller whatever, så er det den her ene personen som blir den som må dra hele tiden. Og særlig når det kommer til kunst og kultur når det, som angår de andre, de som ikke kommer inn, så blir du en ambassadør og du blir den som skal representere hele tiden. Sånn var det i Oslo for 20 år siden, men sånn er det ikke lenger. Nå er vi flere stemmer, og det er det jeg ønsker meg på systemnivå nordover, at vi er flere som drar, og da hjelper det ikke å lage kulturpolitikk som snakker bare Oslo. Da må vi tenke, hvordan kan vi ansvarliggjøre de andre kommunene som vi jobber for? Mm. F-
For vi kan ikke overlate det til ildsjeler og drive med mangfold, all den tid det nasjonal beliggende, eller anliggende. Så det kjenner jeg på. Men Tromsø som by virkelig mangfoldig. Institusjonen kunne blitt mer mangfoldig. Den en ting, den andre tingen som jeg tenker at det veldig sånn tiltaksbasert da. Så Tromsø-prosjektet ble et tiltak, fordi at det ikke penger, så da må jeg finne på noe for å få det her til. Og da får du en million til et prosjekt, det sånn her, jeg kaller det for vitamin-insprøyting, og så skjer noe, og så bare, så du borte. Ingen energi, ingenting, så kollapser hele greia igjen. Så du, sånne mekanismer finnes det utenfor Oslo, og det ikke bra hvis vi jobber for mangfold og inkludering. Og det må ikke bli sånn over tid, tror jeg, hvis vi skal lykkes i å levere Kulturrådet sin institusjon om mangfold over hele planen. Ja. Ja, takk. Jeg hadde det inntrykk av at tiltaksprosjekter er ikke akkurat de som endrer situasjonen på strukturell nivå. Nei. I utgangspunktet. Men så har vi jo hatt et veldig spesielt år med global pandemi og korona, og jeg er litt nysgjerrig på også hvordan dere har jobbet det siste året når det kommer, også hvordan har korona og den situasjonen som vi har vært i alle sammen, hvilket effekt har det hatt når det kommer til mangfold? Har problemet blitt synligere, eller har det vært mer usynlig? Ja, hvem vil ta? Ingrid, du kan... Ja, vi tok jo initiativet i mars allerede i fjor til en følgeundersøkelse som monitorerer utviklingen av publikums vilje, risikovilje til å delta under pandemien. Og så tok vi veldig tidlig inn digitale spørsmål, for vi så at det kom til å bli veldig viktig. Og det jeg vil si om endringer på strukturelt nivå når det gjelder som koronaeffekten, at vi kommer til å ha en legg her lenge nå før hele publikummet kommer tilbake igjen i samme tralt som før. Men når det gjelder personer med funksjonsvariasjoner, eller funksjonsnedsettelse, hvor det er noen barrierer forbundet med å gå i teater, orkestersalen, på konsertarenaer, museer og så videre, så ser vi en betydelig større etterspørsel etter og forventning til og betalingsvilje for digitale formidlet kunst. Der er en sak i Klassekampen om dette her i morgen. Jeg er ganske overbevist blitt om at digitalt inkluderer. Det betyr ikke at digitalt skal da ta over eller noe sånt. Det er ikke sånn, ups, nå er vi blitt digitale evangelister, men at det inkluderer særlig personer med ulike former for funksjonsvariasjoner, det mener jeg vi kan slå fast. Nasra? Helt enig. Jeg så det i januar under filmfestivalen som gikk helt digitalt, og da var det plutselig også folk med nedsatt funksjonsnedsettelse som deltok, som så film. En del hindringer blir borte. Til og med foreldre med, altså småbarnsforeldre kunne ha en date på sofa og nyte en deilig film som de aldri hadde kunnet se på kino. Så ja, det tror jeg også. Korona har vist at det meste er mulig, tenker jeg. Det var bare tilføye, sånn at jeg ikke roter det til. Poenget er at de som allerede er interessert i kunst og kultur, barrierene for de når de står utenfor, de er lettere å fikse. Men den barrieren som er mangel på interesse, som er den største barrieren for deltagelse, den fikser du ikke, hverken med digitalt eller med... Den fikser du med å mikse programmet og representere annerledes i rommene, fortelle de andre historiene og så videre. Som igjen reflekterer det samfunnet som vi lever i. Ja. Nedim, korona og dere i NFI? Ja, altså korona har hatt en veldig stor effekt for audiovisuell sektor, både internasjonalt og i Norge. Altså det paradigmeskiftet som var ventet når Netflix og strømmetjenestene begynte å gå inn i produksjon, er bare blitt fremskyndet. Og kino som plattform nå er veldig utsatt for en veldig stor risiko enn det ikke var før korona.
Så det har konsekvenser for finansiering av film, lansering av film og ikke minst for mangfold. Men det vi kan lære av strømmetjenestene når det gjelder mangfold er dette med relevans og representativitet, og det er noe Netflix for eksempel har vist gang på gang, at det er også penger å tjene på mangfold. Yes. Så det er også en sånn tanke vi bør ha med oss når vi nå skal begynne å tenke på gjenåpning, både av kinoene og andre plattformer og formater. Og, ja. Og helt på tampen, avslutningsvis, er det noen ting dere brenner i med siste ord, Jan Astra? Ja, jeg helt enig med det du sier. Altså, mangfold verdifullt. Bosetningsmønstre rundt omkring i verden viser at folk vil bosette seg da det representativt mangfold i hvordan de utformer byene sine, hvordan de tilrettelegger for tilbud og deltakelse. Så ja, mangfold utrolig sexy, og det må vi få inn på den der planen. Det må ikke være tiltak, det må være penger i det der. Penger. Mangfold sexy, og det må være penger i det. Skal vi la det være de avsluttende ord? Tusen hjertelig takk til sektorpanelet, og takk til Drammen Ytring for invitasjonen.